Livsgledehjem er et sykehjem hvor pasientenes individuelle behov blir ivaretatt. Vi kartlegger pasientenes livshistorie og blir kjent med den de var, men også den de er i dag, og hva de liker å gjøre, og hva de trenger. Og så jobber de ansatte ut fra det. Vi begynte denne sertifiseringsordningen, som det heter, i 2017. Nå er vi 2019, og nå går vi inn i februar, og da sertifiseres sykehjemmene i Larvik kommune til å bli livsgledehjem. Da er det ikke sykehjem, men de er livsgledehjem, som gjør at de tenker mer systematisk rundt det psykososiale, og ikke minst rundt livsglede og ulike aktiviteter. Det kan være hvordan de blir møtt om morgenen. Noen liker å sove lenge, noen liker å stå opp tidlig. Noen liker at man begynner dagen med en sang. Og disse tingene har jo de ansatte alltid gjort. Men hvis vi nå oppdager at en pasient syns det er fantastisk å våkne med en sang, og kanskje en helt spesiell sang, så kommer det ikke an på hvem som er på jobb den dagen, om hun får det ønsket sitt oppfylt eller ikke. Nå blir det satt i et system, så det kan være nesten alle synger den sangen, og den pasienten da får en god start på dagen. Det er mange av de eldre damene blant annet, selv om ikke de gir uttrykk for det i dag, så vet vi at de har vært glad i å pynte seg. Så da er et forslag eller et eksempel på en individuell aktivitet er å lakke negler. Og da ser vi at de blir glad, og de viser det fram og er stolte. Og der da! Er det noen du vil ha dem da? Nå ble det rosa, ble det fint da? Ja. Så må vi ta de andre. Barnehagen er på besøk hver uke, og det er de som har funnet på aktivitetene, faktisk, som er fokusert på sanser, mye med farger og sånn. Og akkurat med den leken her var jo at alle kan delta. Om du kan bare holde seilet, så er det nok. Og så er det noen som er veldig aktiv med ballongene. Så skaper det jo litt smil og litt bevegelse, og dette er morsomt. Og så kommer det en gjest mot slutten, at det liksom, åh, nå er det nok, ja. Nå er det greit, liksom, og de er fornøyd. Men alle vil liksom delta når barnehagen er her. Vi har lagd en liten ramme med overskriften «Dette vil jeg du skal vite om meg». Og i den rammen er det også et bilde av pasienten, enten fra litt yngre dager eller i dag. Og det er litt informasjon som har vært viktig for pasienten som står i rammen. Det legger til rette for de gode samtalene. Om pasienten selv ikke husker, så kan vi lese «Jeg ser du har vært glad i hund». Og så kommer kanskje en historie om en hund. Det skjedde med en pasient vi har her på sykehjemmet. Han fikk den rammen, ble kjempeglad og begynte med en gang å snakke om de tingene som sto. Og det ble en veldig god samtale mellom pasient og pleier. Det er jo noen sykehjem som forteller at det var faktisk en pasient, når pasienten var død, fant de ut av at pasienten likte onkel P. Og det var en som var 90 år. Og det visste de ikke. Men hadde de da visst det nå, så hadde de kanskje spilt onkel P. Så det er derfor man gjør det, for å bli bedre kjent og for å faktisk vite at en på 80 år også liker onkel P.